Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Kom igjen. Hvor du? Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt å stoppe det. Hva har skjedd? Skal til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Jeg må unngå dem. Vi burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg.
lastebilet. Nå er vi kjørt. For deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma,
Ikke gå. Nei, mamma. La meg bli med. Jeg får ikke ta fremme, så høy. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann enn kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg. Det er her det distribuerer tungtvannet. Thank you.
Det bør holde. Dokumenten er nå under bakken. Det her, jeg må ødelegge alt. Det må finnes mer tungtvann som på vei til korrupsjon. Hier!